Ja, hei, vær venner. Det er ikke mange av dere, men dere er veldig kjekke alle sammen. Ja, vi har jo vært plaget med litt skyer og litt tåke de siste dagene, men det ble veldig greit vær under selve hovedmosjonen på karnevalet i går. I dag så er det forskjellige karnevalsarrangementer i byen. Og i morgen er det jo en fridag i hele Spania, så det hadde vært kjekt med fint vær. Og det ser vel, ja, det er jo noen mørke skyer, men det ser vel ikke helt håpløst ut. Værmeldingen sier nå at det skal være ganske dårlig da, over skyet hele dagen. Men vi holder vist på å få litt bedre vær enn det værmeldingen varsler. Se så fint og grønt det har blitt i Mérida. Ja, vi skal bare se på langtidsvarslet, og så kommer været i Stavanger som en del av kaffebloggen. Og du får også se hvordan karnevalsfeiringen var i Mérida i går i kaffebloggen. Så ha en riktig god mandag. Se her er været i ferd med å bli mye bedre enn det varslet sier at det skal være. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, god morgen og velkommen til kaffebloggen. Ja, iPhone-en min er så full i opptak av karneval. Jeg må få laste opp litt av det. Så jeg måtte bruke en gammel, ja gammel og gammel, det er en sånn Android-telefon, Android-telefon, til disse opptagene. Men jeg skal få orden på det. Jeg skal få laste opp litt av karnevalet til clouden min, så jeg kan slette de fra enheten. Mens dere ser et ja, 35 år gammelt opptak fra NRK. Tenk, det har gått 35 år siden. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan dere tøpsen. Det nystartede Gimlekollen Mediesenter utenfor Kristiansand eies av Norea Radio og det norske misjonssambandet. Asbjørn Kvalbein, dere er klare til å begynne nærradiosendinger. At NRK ikke kan konkurrere med dette alene, at vi trenger et ekstra tilbud for å stå imot presset fra den forflatede kultur, hvis vi kan kalle det det, som kommer utenfra. Ja, hva slags programmer vil dere da sende? I hovedsak så ønsker vi å basere dette på norsk produsert program, det vil si trekke veksler på de krefter som finnes i Norge, utenfor NRK. Sammen med et privat selskap setter BBC i Storbritannia nå i gang kabelfjernsynssendinger mot en mindre avgift. Hvordan vil dere finansiere slike sendinger? Det er bare én finansieringsform som er realistisk, og det er reklame. Det beste skjønnhetsmiddelet håret ditt kan få er en sjampo som virkelig vasker håret rent. Eller rettere sagt, også hodebunnen må bli helt ren om du vil unngå problemer med håret. Og vi er tilbake med en times direkte sending klokka 20.10 i kveld. Ring inn med spørsmål om mediasituasjonen til kulturminister Lars Roar Langslett, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet Havard Bakke og teknisk ledelse og programledelse for NRK. Altså radioen 20.10 i kveld. Og telefonnummeret til I søkelyset er 465800, retningsnummer 02. Programledere er Berit Gribenov og Elisabeth Råstad. Ja, da var jeg tilbake på iPhone. Åh, mye bedre kvalitet. Det forrige opptaket så jo nesten ut som det skulle vært tatt på VHS. Ja, jeg tenkte vi kunne høre litt mer av dette her gamle programmet. Det vil si, høre litt av det programmet som ble annonsert, det som skulle komme i kveld. NRK, de hadde jo monopol, så de trengte ikke si hva for en kanal det var på en gang. De trengte bare si at det kom på radio, så kunne det bare være på ett sted, for det var kun en stasjon som sendte. Ikke det helt utrolig at det var sånn, men det var sånn det var.
I det neste her så, Bjørnar, han stakk jo innom og lurte på, skal ikke jeg ta oss og være med i det programmet der, som representant for Sides Radio? Og det synes jeg at han skulle. Men så ringte han, ringte fra maskinrommet i Folkøen, og der fikk han beskjed av NRK at vi kan ikke ha deg på luften med den maskinduren i bakgrunnen, for det er til og med, det var jo Bauer B12, men til og med de lagde litt støy. Så han endte opp med å sitte nede i foajeen i Folketeatret, stakker. Jeg tror folk kikket på han når han satt og snakket med NRK direkte fra telefonboksen i foajeen i Folken. Eller med her opptaket, så kan vi snakkes litt etterpå. Ja, det er mange meninger om dette, og vi skal jo også nå ta inn en rekke telefoner, men aller først så skal vi få noen smakebiter på radiosendinger som allerede er i gang. Noen med lov, og noen uten lov. En av dem er den såkalte Siddis-radioen i Stavanger. Men først her skal vi høre studentenes husvenner på distriktshøyskolen i Volda. Kamerater, progressive og kjempende antiimperialister, la oss ta knekken på alle de småborgerlige revisjonista og de dekadente borgerlige halvfascista. Møt fram i kantina onsdag klokken 3 og kjemp for at den revolusjonære linja skal vinne i studentradioen. Kamerater, husk at samlet er vi jævla mange. Kjære venner, jeg ber dere alle komme i hug at onsdag klokken 3 må vi alle møte fram i kantinen her på DO-skolen. Da skal vi alle ta del i vår kjære studentradio sin programutforming. Nå gjelder det, kjære venner, å gi bort i denne så viktige sak for hele vårt felles samfunn. Husk, kopp. Come and listen in to a radio station where the mighty host of the heavens sing. Turn your radio on, turn your radio on. If you want to feel those good vibrations coming from the joy his love can bring, turn your radio on. Yes, turn your radio on. In the next few minutes, we are going to bring you the popular international program, Miracle. Featuring true life stories of true life people. People from many nations all over the world. People just like you who have experienced a miracle. Turn your radio on. Turn your radio on. And now, here is your host, Arl Edvardsen. Hello there. It's time for a new miracle program. You know, sometimes life seems to go smooth. Ja, du hører nå på Radio Sydus, din egen radiostasjon her på Stavanger. I Stavanger, Sydus, ja. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan dere teksten. Kan du høre, bare deg? La, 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 la. Ja, nå skal alle med. La, la, la. Klokken 23.00.
Ja, det var også noen smakebiter på det vi kan høre i Norge i dag, utenom NRK. Vi er klar for den aller første telefonen. Hallo, hvem er det vi har på tråden? Det er Asbjørn Kvalbein. Og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Kristiansand, Gimlekollen Mediasenter og Norge. Jeg er mer skeptisk til det, men det er noe vi får ta siden, og vi har fått form på hva slags nærradio vi vil ha. Ja, kringkastingsloven tror jeg nok vi kommer tilbake til, men nå tror jeg vi tar først en ny telefon. Ja, hvem er det som er på telefonen nå? Ja, det er Bjørnar Stangeland fra Citys Radio. Ja, morgen. Hva har du på hjertet? Jo, jeg tenkte på dette her med de søknadene som nå ligger inne til departementet, om Langslett vil imøtekomme en søknad fra en såkalt piratradio, eller om man da eventuelt vil gi oss amnesti hvis vi sender en slik søknad. Og om vi da eventuelt kan komme med i en nærradio, at det ikke bare disse store religiøse gruppene skal komme i første rekke, for det har jeg inntrykk av at skjer i dag. Ja, Langslett. Jeg har jo ingen juridisk eller annen myndighet til å gi absolusjon til piratradioer, men alle som her sender seriøse søknader vil selvfølgelig bli skikkelig vurdert i departementet. Og vi vil ta det i betraktning både når det gjelder mulighetene for å sette i gang en del forsøksvirksomhet, og når vi kommer så langt at vi har avklart et mønster for nærradio på lengre sikt. Ja, har du flere spørsmål? Ja, jeg har en liten kommentar. Det som vi har gjort i dette tilfellet med Citys Radio, det er ikke bare å spille musikk og rett og slett drive ren underholdning. Vi har også gått ut iblant folk og lagt reportasjer fra lokalmiljøintervjuer, lokale musikere og næringsdrivende, og dratt litt ut i distrikt og lagt det som blir kalt da seriøse programmer. Så på like linje med det som er sendt i NRK nesten. Selvfølgelig også da mye lokal musikken imellom. Ja vel, da sier vi takk til deg, og så tar vi inn en ny telefon. Ja, hallo? Ja, hallo? Vi har deg i studio nå. Ja, det er Trond Andresen fra Trondheim. Jeg tror det er med tap av historiske oppdrag i dag. Det er som sagt karnevalstid, og jeg må ha enda mer plass på iPhone-en min. Så hvis jeg nå tar og laster opp den videobloggen som viser hele karnevalsprosesjonen her nå, så kan jeg slette den fra telefonen min. Den er ganske stor. Så hvis du ikke liker karneval, så er det ikke noe mer for deg i dag. Det vil si jo, vi tar med vær i Stavanger først. Det er alltid godt å vite hva slags vær det blir i Vestlandets hovedstad. Ha en riktig, riktig god dag. Når bare solen skinner, er det vel knappast noen plass i hele verden som kan konkurrere med Stavanger. Skjønt de har nå tenkt oss å ødelegge byen med noen svære hus. Et som skal ødelegge Hillevågsvatnet, og et som skal ødelegge Breiavatnet. Og så har du alle disse svære krusbåtene som ligger skjemme ut om sommeren. Men når ingenting sånt er der og solen skinner, så er Stavanger bare vår venn i Norge. Ha en riktig god dag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk. Og jeg har noe ikke sånn sammen nok. Hør og falt lav av deg.
skal få sukkertøy og du skal få lade. Velkommen til ETV Meridas dekning av hovedprosesjonen på årets karneval i byen. Det så ut til å ikke bli alt for mye sol. Vi satt og ventet på at det skulle komme i gang inne på Bar Baltasar. Og mens vi satt der så ble himmelen en god del lysere, og det så rett og slett ut til å kunne bli en relativt solfull ettermiddag. Vi ble sittende litt for lenge, hadde akkurat kjøpt en halv liter i det de startet, så vi fikk ikke med begynnelsen, men her er altså hovedposisjonen. Thank you.
Ja, det var jo en fin tagning det. Men vi fikk jo dessverre ikke med starten. Så som Stanley Kubrick ville ha gjort, så tar vi det en gang til, helt ifra starten. Jeg må si at å se folk gå rundt med sånne gamle analoge filmkameraer, det minner meg om en tid på Stavanger kinematografer som maskinist, eller maskosist, som jeg ofte pleier å kalle det litt spøkefylt. Men dette her, det synes jeg var veldig bra, så nå tar det med en gang til dette her. Det var en så fin forestilling. Thank you.
Nina! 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 Yeah.
Thank you.
Ja, der kom ambulansen og sopebilen rett etter. Så det betyr at det er slutt for i år. Ja, det var en riktig flott forestilling, spesielt godt viktig den første, de med de gamle filmkameraene. Takk for at dere så på, og ha en riktig, riktig god kveld. Have any art, you're pretty much lost. Inte mer sockertøy och inte mer lade, släng inte jul.